Frøken Detektiv og morderen. Vi trenger det her med en gang, frøken detektiv. Her er jeg. Jeg så noen bak skuret. Hva sa jeg? Du tar meg aldri. Kom tilbake. Laget av Ida Sofie, Martine, Henrik. Ouch. Yippie. Laget av Camilla, Simon, Mathias og Hanna. Kua og de tre romvesene. Endelig er jeg på Mars. Der er han. Hvor er jeg da? Nei, jeg blir fanget av romvesene. Hjelp! Takk for oss. Filmen laget av Elin, Emil, Irene og Ida Therese. Det var en gang en lærer som var så sur fordi barna var så rampete. Joho, jente meg! Jente meg! Læreren ble så sur at han ville sprenge skolen. Drit ikke å sprenge skolen. Det er fløyeste sammen med barna. Slutt! Filmen er laget av Aria, Vigna, Kristen og Sverika.